Jeg etterlater mine barn dette diktet, for at de skal lære å elske vindene, havet, den søte lukten av stor kjærlighet og fagforeningene. Uten dem hadde vi ingenting. Dette var ordene til dikteren Stig Holmås. 1. mai er Arbeiderbevegelsens internasjonale kampdag. Det er en dag for å være stolt over Arbeiderbevegelsens historiske seire og utålmodig etter å skape nye resultater. Vi står i dag i en tradisjon som bestandig har kjempet for demokratiet, for nasjonal kontroll over ressursene og for at folk flest skal sitte igjen med mer. Nå står kampen om å ta tilbake den demokratiske kontrollen over kraften, sikre rimelige og forutsigbare strømpriser for ordinært forbruk for folk, og som kraftforedlendes næringsliv kan leve med. Er det én ting som er sikkert, så er det at det vil aldri skje hvis høyresiden igjen får makten. De vil slå ring rundt den europeiske strømbørsen, hvor vi eksporterer norsk fornybar vannkraft og importerer høye europeiske strømpriser. De vil flytte mer makt vekk fra norske folkevalgte over til EU-byråkrater. Høyre og Venstre sier at det haster å innføre EUs fjerde energimarkedspakke. Og selv om FRP utgir seg for å være imot, så skal vi huske at det var FRP sine toppolitikere og energiministre som fikk banka gjennom EUs tredje energimarkedspakke og ACER. I kampen mot den fjerde energimarkedspakken og ACER så står jo Rødt sammen med store deler av venstresida. Og ikke minst så står vi sammen med Fellesforbundet, som er det største forbundet i privat sektor. Det er venstresida som kan og skal vinne denne kampen. Folk som står i tunge yrker og bygger landet, de må sitte igjen med mer av verdiene de har skapt. I dag så straffes mange med for lave lønninger, kortere levealder og for dårlige velferdsytelser. Derfor så gikk Rødt mot stortingsflertallet sitt vedtak om å øke pensjonsalderen. Pensjonsreformen er et pensjonsrad for vanlige arbeidsfolk. Men de var pådrivere for at flertallet gikk inn for at det må på plass en tilleggsordning for folk som må gå av tidligere, fordi de har stått lenge i jobb i tunge yrker. Hardt arbeid skal lønne seg, ikke straffes økonomisk. Det er jo arbeidsfolkene som er de virkelige verdiskaperne i samfunnet, ikke kapitaleierne. Og dette ser man veldig godt når arbeidsfolk legger ned arbeidet og streiker. Da stopper produksjonen og samfunnet helt opp, og den økonomiske aktiviteten den stagnerer. Likevel så har det ikke vært noen reallønnsvekst for vanlige arbeidsfolk siden 2015. Bare de to siste årene så har utgiftene til en vanlig tobarnsfamilie økt med 82 000 kroner mer enn lønnsveksten. Og det på grunn av økte matpriser og høye renter. Og samtidig så har overskuddene til norsk næringsliv økt med over 100 milliarder kroner. For lite av verdiskapingen tilfaller folk flest, og for mye går til kapitaleierne. Dette må vi snu. Målet må være at de virkelige verdiskaperne, arbeidsfolk, både i og utenfor jobb, skal sitte igjen med mer, både av penger, trygghet og framtidstro. Vi må sette folkestyret framfor markedstenkning. I helsepolitikken er det spesielt tydelig. Nylig så foreslo Helse Nord å legge ned flere viktige behandlingstilbud i Nord-Norge, sånn som mange fødetilbud allerede lagt ned flere steder i landet. Stor folkelig mobilisering bidro til å stoppe den foreslåtte nedleggelsen av lokale akutt- og fødetilbud enn så lenge. Dette viser at det nytter å kjempe, men også hvordan helseforetaksmodellen flytter makt til direktører og foretaksstyrer som setter i gang prosesser som skaper utrygghet for både lokalbefolkning og ansatte i helsevesenet. Nå er regjeringen sitt forslag til nasjonal helse- og samhandlingsplan til behandling i Stortinget. Her kommer Rødt til å stille forslag om å erstatte hele helseforetaksmodellen, slik at sykehus ikke lenger drives som butikk, og så vil vi avvikle den såkalte innsatsstyrte finansieringen. Fordi den setter en lav prislapp på helt grunnleggende helsetilbud, som derfor ikke blir lønnsomme nok for sykehusene. Særlig gjelder det innenfor utsatte helsetjenester som fødebarsel, rus og psykiatri. Vi må flytte makt fra helsedirektørene til folkevalgte, ansatte og lokalbefolkningen, slik at de kan sikre gode helsetjenester innenfor føde- og barselomsorg, i psykiatrien og akuttilbudet. Fordi velferdstjenester, det er grunnlaget for alt liv. Vi må sikre et godt velferdstilbud for alle, uansett hvor du bor og hva du har på konto. Vi lever i en utrygg verden. Israels massakre og utsulting av Gazas sivilbefolkning kan utgjøre et folkemord i vårt århundre.
Det forplikter verdenssamfunnet og Norge til å handle nå. Og vi vet at Norge har verktøyene for å gripe inn mot Israel, fordi vi bruker dem hver eneste dag mot Russland som svar på den brutale og folkerettsstridige angrepskrigen mot Ukraina. Og sanksjonene mot Russland har Rødts fulle støtte. Vi sier nei til angrepskrig, okkupasjon og krigsforbrytelser, uansett hvem som står bak. Vi står for en prinsipiell antiimperialisme. Dessverre så ser vi at vestlige land svikter sine forpliktelser til å hindre folkemord når det er Israel som står bak. Flere NATO-land bidrar til og med våpen og penger til de israelske grusomhetene. Det som gir håp er den enorme folkelige mobiliseringen for Palestina over hele verden. I dag, 1. mai, så skal jeg til Tromsø, som er vennskapsby for Gaza. I Tromsø så er Rødt også med i flertallet som styrer sammen med AP, Senterpartiet, SV og MDG. Og vi har fått flertallet med på å ta initiativ til sanksjoner mot Israel, stans av all våpensalg til Israel og forbud mot varer fra okkupert land. Dette har Rødt også jobbet for på Stortinget, hvor vi har stilt forslag om å gjøre alt Norge kan for å hindre folkemord. I Tromsø har Rødt gått foran. I Norge har Tromsø gått foran. Nå må stortingsflertallet og norske myndigheter komme etter, slik at Norge kan gjøre mer for å hindre folkemord i Gaza og få slutt på den israelske okkupasjonen.